Det var nytt for meg at det skulle avvises. Jeg trodde det skulle vedlegges protokollen. Men statsråden sier at vi skal avvente Gassnovas utredning som skal være ferdig innen utløpet av 2012. Men anbudet på å rense det gamle, 30 år gamle kraftverket i Longyearbyen for sot, svovel og NOx går ut nå i mai. Ser ikke statsråden at det vil være alt for sent dersom vi avventer Gassnovas beslutning og utredning i utgangen av 2012 og lar kullkraftverket på Svalbard rense for sot, svovel og NOx nå, og i realiteten lukke døren for det som kan bli et helt unikt demonstrasjonsprosjekt for fangst og lagring av CO2? Statsråd Borten Moe. Ja, om det tenker jeg følgende. Uavhengig av et eventuelt framtidig fullskala CO2-håndteringsprosjekt på Svalbard og i Longyearbyen, så det viktig å møte de miljøutfordringene som skal adresseres der nå. Det i alle høve, mener jeg, fornuftig og riktig å rense de utslippene som skjer fra kraftproduksjonsanlegget i Longyearbyen. Jeg kan ikke se, og deler heller ikke analysen, knyttet til at en rensing av svovel- og NOx-utslipp fra kraftproduksjon i Longyearbyen det samme som å utelukke eventuelt senere oppskalering av et renseanlegg på Svalbard. Astrup til oppfølging. Statsråden kan vel heller ikke tro på selv at hvis vi bruker 73 millioner på å rense et 30 år gammelt kullkraftverk nå, så kan vi rive det neste år for å bygge et fullskala demonstrasjonsanlegg. Statsråden må vel også se at i realiteten så det slik at hvis man velger å etterkomme Klif sine pålegg om å rense for sot, svovel og NOx, så vil døren være lukket for å bygge et demonstrasjonsprosjekt i nær fremtid. Hva som da vil skje langt frem i tid, det nå en annen historie, men det altså boret 6 brønner. Forskerne står klare. De mangler bare CO2 å fylle disse brønnene med, og det å skyve dette da ut i mange, mange år, det virker ikke som en fornuftig fremgangsmåte. Så vil statsråden sørge for at Klifs pålegg får utsettelse? Statsråd Borten Moe. Jeg vil for det første understreke at det Justis- og beredskapsdepartementet som har ansvaret for kraftforsyningen på Svalbard. Og at når det angår hva som konkret skal skje på Svalbard, det riktig å forholde seg til Justisdepartementet. Som olje- og energiminister kommer jeg ikke til å ta initiativ overfor hverken Justisdepartementet eller Klif for at de påleggene som pålagt for å rense utslipp på Longyearbyen skal få utsettelse eller ikke bli iverksatt. Jeg deler rett og slett ikke analysen av at dette gjensidig utelukkende prosjekt. Nikolai Astrup. Takk, Nå det slik at det deg som står her, statsråd, ikke justisministeren, og derfor vi nødt til å spørre deg om disse tingene. Vil statsråden være enig i at det vil være upraktisk å ettermontere et renseanlegg på et 30 år gammelt kraftverk som ikke har kraft nok til å drifte renseanlegget, slik situasjonen ved det gamle kraftverket på Svalbard? Og ser han at det å bruke 73 millioner kroner da på å rense for sot, svovel og NOx i realiteten vil være et hinder for å bygge et nytt kullkraftverk med et demonstrasjonsanlegg for fangst og lagring av CO2? Statsråd Borten Moe. Eventuelle tekniske utfordringer knyttet til eventuell bygging av et fullskala CO2-håndteringsanlegg på Svalbard må vi komme tilbake til når Gassnova har lagt frem sin rapport, og når vi har fått tid anledning til å vurdere det. Jeg mener i alle høve at både regjeringen og Stortinget plikter å adressere de utslippene som skjer her og nå, og den forurensningsproblematikken som allerede eksisterer på Svalbard, uavhengig av fremdriften for CO2-håndteringsanlegg.